Rella Freeride Challenge 2009, og du er invitert. Nervene, de er på plass. Sikkerhet, viktig. Baker seg en god snus. Så strepper på sko. Og gi gass. Here we go! For det bratte partiet. Her er det bratt. Veldig bratt. Og så skal vi treffe på utgangen her. Og her er det mye sklisene. Og her er det høyt. Der oppe, bak meg, ble min stopp på Rella Freeride Challenge på 2009, men dere får bli med videre. Rella Freeride, let's go!